laget en trakt av et A4-ark. Det er veldig enkelt. Vi har med ballonger, og vi har med det viktigste av alt, Plumbo. Ja, du må holde opp sånn at du viser den til kamera her også, for vi filmer dette her og legger det ut på våre websider. Ok, hva er teorien her, Gaute? Teorien er jo da at, som de fleste vet, Plumbo kan lage litt gass. Ja. Øl og Plumbo passer ikke sammen. Nei, det lages mye gass av og i sammen, da, forsiktig her. Ta så, hvis du setter den mikken rett, så slipper du at den kanter. Du må sette den sånn, ja. Og det trikset er nå at da skal ballongen sveve, da. Det lukter allerede helt jævlig. Ok, vi setter i gang. Nå tar altså Seip, Dr. Seip, og heller Plumbo i denne ølflasken. Jeg har en følelse at dette her kommer til å bruse relativt kjapt over, så jeg lurer på om vi bare skal... har du helt på noen ting, eller? Der, ja. Nå renner nå. Altså... Oi, pommeballongen! Oi, kom igjen nå! Nei! Kom igjen, fort! Oi, for nå bruser det. Nå må du bare få fingret rundt denne her nå. Der, ja! Ja! Og så må du bare få ballongen sånn noenlunde rett der, ja. Jeg blir nesten helt svett. Jeg bare sitter og ser på dette her. Og det bruser noe jæklig. Ja, nå må du bare la den sånn, ja. Må holde ballongen godt, så vi ikke søler til hele gulvet her. Oi, hvordan går det for det blir gøyte? Nei, altså som drua, ikke så fryktelig bra. Men det her... Teorien er bedre enn praksisen, føler jeg. Ja, for forbi så svever den jo ikke. Hvis du rister litt grann av, jeg liksom ser liksom... Altså, problemet er liksom at det kommer liksom ikke noe luft ut til ballongen, er liksom følelsen av her. Støtter du meg i den? Må man ha mer? Jeg lurer på det. Jeg er litt skeptisk om å ta ballongen og sprenger det greia her. Nei, jeg tror ikke du gjør det, altså. Vær litt forsiktig når du tar den, sånn, ja. Altså, nei, det går greit, det. Ok, vi prøver kjapt en runde med mer her nå, før vi må nødt til å kjøre litt musikk, Gauta. Det er bare Plumbo over hele bordet, men det er stas. Ja. Dere spiser jo kaustisk soda til lunsj, ja, så det går bra. Ok, nå dropper jeg den trakta, rett og slett, og bare kjører på. Og trer på ballongen igjen. Jeg ser liksom ikke at det skjer noe, ja, altså. Det burde ikke vært en større reaksjon i reølen, tenker jeg. Altså, det skjer jo ekstremt mye bare du tømmer Plumbo i dass. Men da må du bruke varmt vann, da. Kanskje det er fordi at ølen har satt i kjøleskapet? Ja, hadde det vært lunken pils, så hadde du fått bedre resultat med det da. Jeg har mer trua på Dr. Vespi enn Dr. Scheip, for å være helt ærlig. Ja, forløpig så har dine forsøk vært svært dårlige. Ja, mine teorier og forsøk har rett og slett gått det hele mest. Ok, vi får bare se om vi kanskje kjører på med en av mer Plumbo etter hvert. Ok. Ja, kjør musikk så lenge du.